Da skal vi lage en dessert-timball. Dessert-timball kan forenklet si at det er en liten porsjonspai. Den er høy, og den er kledd med deig, og så er den fylt med bær. Den vi skal vise nå i dag, det er med kirsebær. Da har vi en paideig som består av mel, smør, sukker og vann. Da tar vi først mel og smør og sukker, blander det godt inn til en fin masse. Så sper vi med vann til vi har en fin konsistens og jobber godt med deigen så den blir smidig og fin. Så skal vi kle en smurt form med deigen. Så skal den fylles med kirsebær og litt sukker. Og så skal vi ha et deiglokk på toppen også. Presse godt ned langs sidene. Da har jo vi vært flinke og juksa litt, så vi har en klar. Skal vi se hvordan han ser ut. Den er jo kjempefin. Den kan enten serveres helt som det her, men det som også er veldig fint, nå som jeg skal vise, så kan vi se hvordan han ser ut inni. Ser man. Fantastisk fin timball, fylt med kirsebær.